Halla Mikkel, hva skjer da? Halla. Nå har vært å være lokal her da, til festen. Ja, kul. Ja. Men gutta, jeg må stikke, for jeg må fortsette på partyfiksing, sant? Ja, lykke til da. Takk, halla. Ja, vi snakker. Nei, du, det er sykt kjipt her da, tror du stikker danse? Ja, vi stikker danse, det er jo ingen bra tisper her i dag. Nei, vet du, vi stikker på Gran Bar eller noe. Ja, gjør det. Jeg skal bare hente øksene mine. Ja, jeg må ha økse her også, vent da. Dæven, her var det mange øks, altså. Ja. Wow. Skal vi se. Den her er jo min, da. Og... Ja, vet du, den er min, da. Ja. Vet du, den er ikke min. Den er min, den er med den. Skal vi se... Nei. Ja, mange like. Ja, jeg vet. Den er min, kanskje? Ja, altså, hva er egentlig poenget med at alle går rundt i like sko? Det er helt umulig å finne sin egen. Altså, hvor er skoene mine nå? Jeg skjønner ikke. Hvorfor går alle egentlig øks? Det er jo helt idiotisk, og alle skal like sko. Man alle går ikke an å finne sin egen. Hvorfor har jeg egentlig like sko? Altså, er den min? Like eller er den min? Jeg kan ikke vite hvilke sko som er mine! Herregud! Jeg kan ikke vite hvilke sko som er mine! Ja! Det går i like sko! Så mange sko, og de er så like! Nei! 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 Alle går i øyne! Alle like! Jeg finner ikke mine egne! Hvor er skoene mine?